Hei og velkommen til en ny vlogg! Denne vloggen har jeg gledet meg til så lenge, fordi at denne uken så skal vi pynte til jul. Så nå har jeg tvingt med meg hjemme på lagunen fordi at vi skal kjøpe litt julepynt. Ikke så veldig mye, men litt. Vi har fortsatt ganske mye fra de andre årene. Fikk jeg en melding. Mamma kunne ikke bli med meg på IKEA. Nei. Skal du bli med? Hvor tid? Men ja, nå skal vi på lagunen, så jeg har lokket Emil med at han skal få Joe and the Juice til frokost, sånn at jeg betaler det. Og så skal vi en liten tur i butikkene. Jeg gleder meg. Jeg har sett at de har så mye fint. Jeg vil på Home & Cottage, jeg vil egentlig på Bohus. Så da er det egentlig bare til å kjøre. Disse eller de? Kongle? Ja. Disse glassene er dødsfine. Jeg synes at disse er så bra julegave til sånn voksne folk. Samme med denne. Vi hadde ikke sånn alt for god tid på lagunen, men jeg kan vise det som vi kjøpte. Tilfelle jeg kjøper mer, men vi kjøpte i hvert fall et pytertrekk. Noen nye julekuler. Jeg var så usikker på hvor mange vi hadde, så det vil jeg egentlig sjekke før jeg går i flere butikker. Og så kjøpte jeg disse strikkene som jeg alltid kjøper på Home & Cottage. De er så sinnssykt gode. Har fikset neglene mine siden sist. Synes disse ble dødsfine og glittrende negler. Og så kjøpte vi også et sengetøy. De hadde egentlig noen veldig fine med reinsdyr på, men de hadde bare ett sett. Og vi må jo selvfølgelig ha to, men det var veldig søtt dette også med litt sånn hare. De var søte, og så var de i flanell. Veldig deilig. Jeg føler at flanell, det minner meg om jul. I'm messed up in the worst way. Don't feel like I could take on the world and make it better. What good it's not with you. Why does it hit me the hardest when I'm off my game, when I'm feeling strange? God morgen! Jeg har satt meg inn på dette rommet her, eller gjesterommet, fordi at Emil sover. Jeg bryr meg ikke om jeg vekker han, men jeg bryr meg om jeg vekker Ayla fordi at hun sover også. Selv om vi var ute på den fineste morgenturen. Det var så fin soloppgang. Vanligvis så pleier hun også å ha den første turen sin før sånn toalett, fordi hun sover så lenge. Det var bare så fint. Jeg lagde meg en kaffe, tok den meg ut, det var helt nydelig. Jeg gikk i butikkene mye lenger enn jeg tenkte i går. Jeg tror jeg gikk helt til det stengte, så jeg var vel hjemme sånn halv ti. Og så kom jeg bare hjem, spiste en dritsein middag. Og så la meg. Så jeg tenkte å gå igjennom det jeg kjøpte nå. Bare sånn kjapt. Dere får jo se liksom all julepynten senere. Jeg var innom Bohus. To av disse kulene. Jeg synes egentlig at den julepynten vi har fra før av er finest. Men jeg synes fortsatt at disse var ganske fine. Litt større. Og så kjøpte jeg denne elgen. Nei, elg er det ikke. Hjort. Jeg synes egentlig den var skikkelig søt. Vi har ingen sånne. Kjøpte jeg også en sånn hvit glasshjort. Denne, og så en som var hakket mindre, så det er på en måte et sett. Jeg synes de var veldig søte. Så kan de stå på forskjellige steder. De glass og denne kan stå på forskjellige steder. Så var jeg innom H&M Home. De hadde faktisk så mye fint. Men jeg kjøpte kun dette pytertrekket. Jeg synes at mønsteret var veldig fint og litt sånn julete. Det var en del av julekolleksjonen. De hadde det også i rødt. Dette kan man bruke utenom julen også. Det var det eneste jeg kjøpte på H&M Home. De hadde noen dødsgode duftlys. Men jeg hadde nettopp gått helt crazy, følte jeg, på IKEA. Så da gadde jeg ikke kjøpe flere duftlys. Og så gikk jeg gjennom Coop Ops, og så kjøpte jeg sånn steineffekt spray, siden jeg har tenkt til å prøve å lage en sånn lampe, som jeg har sett. Og det du trenger til lampen, det er en sånn. Dette er fra IKEA. Og så blir det på en måte sånn. Og så et lys til. På IKEA så kjøpte jeg sykt mange sånne, hva heter det, T-lys. Jeg synes denne lukter så godt. De heter Vinterfint. Jeg tror de lukter litt sånn pepperkakedeig. Jeg er så redd for at de skal bli utsolgt, så jeg kjøpte mange igjen. Enda mer telys. Disse har den samme lukten som de andre telysene, så disse heter da Vinterfint. Jeg tror disse var røde. Jeg tar de ut etterpå og viser. Jeg er jo egentlig ikke glad i rød julepynt, men det kan jo gå fint med ett lys som er rødt. Og så to til lys. Denne lukter peis. Ja, den lukter dønn peis. Litt rart. Men jeg likte det litt også. Det er bildet av en peis på lyset. Så kan man ha på peis på Apple TV-en mens man brenner det lyset. Det blir stemning. Og så er Home & Cottage, og dette så jo dere egentlig i går. Men da var det pyntetrekk, disse sengesettene.
Noen sånne kongle julekuler. Noen sånne litt gjennomsiktige julekuler. Og glittrende julekuler. Så det var den julepynten jeg kjøpte i går. Og så er det stopp. Jeg skulle bare kjøpe litt, og jeg føler jeg bare kjøpte litt, men... Men nå skal jeg kle på meg noen ordentlige klær, komme meg ut av joggedressen, og så ordner jeg håret mitt litt. Og spise frokost. Og så skal jeg vekke Emil, og så skal vi begynne å pynte. Yay! I'm so excited. Just can't hide it. Sånn, da har jeg gjort meg klar for dagen, og er straks klar for å pynte til jul. Men denne delen av videoen er i samarbeid med Rubbera. Og denne geniale støvsugeren her har seriøst forandret livet mitt. Altså, dere vet jo, jeg er ikke glad i husarbeid. Spesielt støvsuging, vasking og sånne ting. Jeg har sikkert sagt det 1 million ganger. Og denne har gjort hverdagen min så sinnssykt mye lettere. Rubbera, de har flere ulike modeller eller støvsugere. Dette er Q7 Max Plus, og jeg er så fornøyd med denne modellen. Den kan virkelig, virkelig anbefales. Men før jeg går videre, så vil jeg bare si at nå har de så bra Black Friday-priser. Dere må faktisk bare sjekke det ut. Det er link nede i infoboksen der dere kommer direkte til nettsiden. Denne koster jo litt, så jeg kan virkelig anbefale å sikre dere denne nå, når dere får litt avslag. Det er jo bare Black Friday-tilbud en gang i året, og jeg vil virkelig si at denne støvsugeren, det er en så bra investering. Så som sagt, sjekk ut linken nede i infoboksen. Men dette er da altså ikke bare en støvsuger, men også en mopp. Den har en moppefunksjon. Så i tillegg til støvsuging så vasker den meg. Altså det blir jo bare bedre og bedre. Jeg legger inn et lite klipp fra når jeg først fikk støvsugeren, så dere ser det som kommer med i pakken hvis dere handler en sånn. Nå har jeg brukt min i 4 måneder, og jeg har ikke brukt den lite heller. Så da får dere sett litt hvordan det ser ut når den er helt ny. Basen til støvsugeren. Støvsugeren den har jo en base, så han har en fast plass i leiligheten. Det er her støvsugeren starter, eller går tilbake til når han er ferdig og støvsuger. Og det er også her støvsugeren lader, så han alltid har nok strøm. Og hvis den er på, så tømmes støvbeholderen inn i støvsugeren seg automatisk inn i støvposen som er inne i denne. Jeg kan vise. Her er altså den støvposen. Veldig lett å bytte ut også, og dette gjør han faktisk i opp til 7 uker. Så du trenger ikke bytte denne støvposen før det har gått 1 til 2 måneder. Det går 1 til 2 måneder, og det eneste du trenger å gjøre er å bytte denne. Vi skal jo pynte til jul, så jeg tenker at jeg tar på støvsugeren nå før vi skal pynte, så leiligheten ser fin og fresh ut. Men jeg kan også se for meg at det er en del glitter og rusk og støv etter vi har pyntet, så da tror jeg at jeg tar på støvsugeren, men også med moppefunksjonen. Så etter vi har pyntet, så kan jeg bare slenge meg på sofaen mens denne gjør jobben for meg. Jeg blir nesten litt for lat av å ha den, men det er altså bare så digg. Jeg får ikke anbefalt det nok å investere i en sånn støvsuger. Jeg vil også snakke litt om den geniale appen som Roboken har. Så når du først får støvsugeren og kobler den til appen, så går støvsugeren rundt, og så kartlegger han enten huset eller leiligheten du bor i. Jeg har jo gjort det både med denne leiligheten, men også hjemme hos mamma. Den kan kartlegge flere etasjer, flere rom, 3D-kartlegging, flere ulike zoner, flere etasjer, altså the list goes on. Som jeg sa, så kan du lage ulike zoner, som for eksempel no-go zone, så hvis du har et område som du ikke vil at støvsugeren skal gå bort til, så kan du lett opprette det i appen. Du har også noe som heter Zone Clean, så hvis du vil at støvsugeren skal vaske eller støvsuge på kun et spesielt område, som for eksempel hvis du søler noe, og jeg skal innrømme at den funksjonen bruker vi ganske ofte, siden jeg er veldig flink til å søle. Så ja, jeg kan snakke i timesvis om denne og appen. Den har så mange funksjoner. Hvis du for eksempel har barn eller dyr, vi har jo Ayla, så kan du opprette barnesikring. Det er også en annen ting som jeg synes er helt genialt, det er at du kan lage forskjellige rutiner. Hvis du kommer hjem fra jobb klokken 4 hver eneste dag, så kan du ha en rutine der støvsugeren slår seg automatisk på klokken 3, og så er det rent og fint når du kommer hjem. Du kan også opprette flere forskjellige rutiner. Denne, folkens, er virkelig verdt hver eneste krone. Den er lett å bruke, den gjør hverdagen
tannlegen så mye lettere, og den gjør jobben sin. Den vasker og støvsuger mye bedre enn det jeg hadde gjort i hvert fall. Så sikrer dere denne støvsugeren nå når det er Black Week-tilbud. Det er jo også, hva skal jeg si, en perfekt julegave. Det er ikke sikkert man gir så dyre julegaver, men hvis man for eksempel er 3 barn i familien, og kan spleise på denne til mor, så hadde nok hun blitt kjempeglad. Verdens beste julegave til foreldre i hvert fall. Så husk å sjekke link i bio for å komme direkte til nettsiden og Black Week-tilbudet. Endelig har Emil stått opp. Han har tatt på seg julegenser. Han har nettopp dusjet, så derfor er håret litt sånn crazy. Men jeg tror jeg har en julehårbølle nedi boden som vi kan gå med. Vi hadde i hvert fall det i fjor, og jeg tror ikke jeg har kastet det. Let's go! Separasjonsangsthunden er selvfølgelig med nedi boden. Denne boden er en skam. Det er ikke lenge siden vi har gjort dette engang. Julepynt! Wow! Så systematisk organisert person. Da har vi vel fått ut alle julepynten. Det var egentlig mer enn jeg trodde. 3 esker og et juletre. Jeg trodde det bare var 2 esker. Jeg fant ikke de hårbeilene heller, så kanskje de er oppe i leiligheten, jeg får se. Ellers har jeg faktisk kastet de. Det er en som er redd for alle julepynten som skal inn i leiligheten. Vi har fått opp 3. Jeg har funnet fram favorittkoppen igjen, som jeg faktisk vant i en pakkelek når jeg var med noen venninner i fjor. Den er så søt. Litt kaffe med kanel. Så godt. Nå har vi i hvert fall fått opp 3, så nå skal vi pynte det og så få på plass resten. Og vi hører på julemusikk. Det er så koselig. Prøver da å ta på Ayla regnstyrgenseren igjen, men jeg tror hun hatet den enda mer denne gangen. Vi ga jo den til bursdagen hennes, så om det fortsatt kan returnere den, så må jeg faktisk gjøre det. Hun kommer aldri til å ville bruke den. Ferdig med julepyntingen, og det var som jeg trodde, det er en del glitter og smuss og litt sånn juletre rundt omkring. Så da lar jeg Rubber Rock gjøre jobben, mens jeg slenger meg på sofaen. Jeg ble så overrasket over hvor sykt bra denne støvsugeren klarte å rengjøre under treet. Hvis det var et sted jeg ikke trodde at han kom til å lirke seg fram, så var det under der. Det var ikke noe støv under juletreet etter Rubber Rocken hadde vært der. Jeg må også bare påpeke hvor smidig denne støvsugeren er. Den går under bord, stoler, under kommoder, egentlig overalt. Det blir bare så bra. Ikke glem å sjekke ut link i bio for sinnssykt bra Black Friday-tilbud. Nå er vi på vei ut døren for å spise middag. Vi skal spise på en Kina-restaurant med pappa og søsteren min. Det var jo fars dag forrige søndag, men pappa fikk korona rett før det, så da måtte vi vente i hvert fall en uke. Så nå skal vi spise med de. Jeg ble litt usikker på hva restauranten het, men det var i hvert fall Emil sin innlings kinamatrestaurant og pappa sin. Men den ligger i Fyllingsdalen og ikke i sentrum da. Her er en liten farsdagsgave. Det er produkter og julekalender fra Lakris. Merke og så snus. Mm-hmm.
God morgen! Nå er det altså dagen etterpå. Jeg tenkte også å vise hvordan det ble når vi faktisk pyntet til jul. Vi er ikke helt ferdige, men det er sånn som dette det ser ut hittils. Og når vi pynter mer, så viser jeg selvfølgelig det i senere vlogger. Det er sykt fint vær i dag også. Det har vært så fint vær i Bergen denne uken. Nå har jeg fått besøk av mamma. Vi skal gå en liten tur, ta en kaffe og bare utnytte solen litt før jeg reiser til Oslo om noen timer. Jeg tror faktisk det er finere vær i Bergen enn det det er i Oslo. Heldigvis så skal jeg bare ha meg håndbagasje, så det er ikke så mye å pakke. Og så tenkte jeg også lage den IKEA-hekk-lampen etterpå, hvis jeg får tid, vi får se. Men jeg håper at jeg får lage den før jeg reiser. Sorry for the change in the things I say. It's not that I don't notice. To me it's still the same. Ok, nå skal meg og mamma prøve å lage den lampen som jeg snakket om. Og dette er det du trenger. Gål fra IKEA, jeg kan se om jeg finner navnet på det. Og en karaffel, og så kan du egentlig velge hvilken spray du skal bruke. Jeg har denne betongsprayen, betongeffektsprayen fra Coop-Ops. Og du kan velge litt hvilket lys du skal ha også, men jeg synes denne var veldig enkel. Denne slokkes etter 15 minutter da, tror jeg. Så det vi skal gjøre nå, det er å ta, hva heter det? Folie? Så nå skal vi ta plastfolie på utsiden av skålen og den, sånn at sprayen kun kommer på innsiden. Da har mamma tatt på folie på utsiden av denne og skålen. Det er veldig mange som bruker teip også for å få veldig sånn jevn linje, holdt jeg på å si. Men vi hadde ikke teip, men dette funker også. Så nå skal vi egentlig bare begynne å spraye. Oh. Det er sånn to fingre. Oh. Nå er du litt for komfortabel. Ja, men den. Nå har vi sprayet i, og fargene ble faktisk dødsfine. Mye bedre enn jeg hadde trodd. Så da venter vi bare litt, og så skal vi sette den sammen. Her ser dere kanskje resultatet litt bedre. Nå er den på og av. På. Av. Så jeg synes det ble helt ok. Jeg har sett videoer der det har sett litt finere ut, men jeg tror det kommer an på hvilken spray du bruker. Og denne dekte liksom veldig mye. Men nå er jo det også på dagtid, så det kan hende at det lyser litt mer når det blir mørkt ute. Nå er vi på vei til flyplassen. Jeg skal bare hente lillesøsteren min. Og så kjører vi. Vi skal bo på et hotell som jeg aldri har bodd før, og det heter Atrevier. Det så veldig fint ut. Og i kveld skal vi spise på Pincho Nation. Så det er vel det vi får tid til i dag, siden vi kommer dit ganske sent, fordi hun går jo på skolen og sånn. Så da måtte vi ta et ettermiddagsfly opp der, ja. I'm leaving my love blind, expecting you to read my mind. Well, I hope that you know that I hear that I don't. That it's so bad. Nå har vi kommet til hotellrommet, og det var sykt fint, og ganske stort faktisk. Man har liksom en stol og et bord her, TV, og så er det sengen, og enda et sted med stol og bord, og til og med en sånn liten benk. Sykt, sykt fint her. Og jeg elsker stilen. Det var liksom så moderne. Se på den kule nattbordslampen. Og disse stolene og bordet var så fine. Nå er vi klare for å dra på Pincho Nation. Jeg er faktisk så fornøyd med dette rommet. Til å være et sånn vanlig standardrom, så var det dødsfint, og det var bare så stort, så jeg kan virkelig anbefale det. Men nå begynner klokken å nærme seg 9:30, og vi er skrubbsultne. Gleder meg! Jeg har en flau lillesøster som nekter å bli med i bloggen. Kanskje hun tør å bli med i morgen hvis jeg tvinger henne. God
God morgen. Jeg bestemte meg for ikke vlogge så mye i Oslo, siden jeg ville ha kvalitetstid med søsteren min, og vi hadde bare lørdagen der. Men her er noen klipp. Litt utover dagen så gikk vi på julemarkedet. Jeg hadde gledet meg så mye til å dra på julemarkedet i Oslo. Jeg har aldri vært der før. Før så gikk vi i Pariserhjulet. Det var egentlig en veldig fin tur. Vi så utover hele byen. Vi angret på at vi ikke tok med skøyter. Lillesøsteren min, hun har faktisk gått på kunstløp, så det hadde vært veldig gøy. Det var så masse folk på dette julemarkedet at vi gikk rundt i kø, så vi var der ikke så alt for lenge. Men vi kjøpte i hvert fall belgisk vaffel, kakao, krepp, pomfri med parmesan, og det var veldig, veldig godt. Hjemme fra Oslo, og det ble som sagt ikke så mye vlogging i Oslo, fordi jeg vil ha kvalitetstid med søsteren min. Det er så sjeldent at vi gjør sånne ting. Men på lørdagen så stod vi opp, spiste god frokost, og så gikk vi og shoppet litt, så jeg tenkte å vise innkjøpene mine nå. Så gikk vi på julemarkedet, og så gikk vi tilbake på rommet, og så spiste vi på Sumo. Det var illa. Sumo har jo åpnet en ny restaurant på Karl Johan, og den var så fin. Den var dødsfin. Vi var bare i første etasje. Men alt var så sinnssykt fint. Så hvis dere skal på Sumo i Oslo, så hadde jeg nok gått på den på Karl Johan. Den var helt insane. Så gikk vi tilbake på rommet, chillet, kjøpte snacks. Vi så faktisk en film som heter Coraline. Som Malin sa, hadde gått litt sånn viral på TikTok. Det er egentlig en barnefilm. Eller hva skal jeg si? Barnefilm slash skrekk. Film, synes jeg da. Det var i hvert fall en animasjonsfilm. Jeg trodde faktisk at jeg ikke skulle like den, men når vi var ferdig så googlet det faktisk Coraline nummer 2. Men det ser ikke ut som den kommer. Men det første, altså jeg er så kald, det er nesten like kaldt i Bergen som i Oslo. I Oslo var det helt sykt, jeg er takk Gud for at jeg tok med meg lue liksom. Alle gikk rundt med sikkert ullundertøy, lue, votter og ja, det var minusgrader føltes det ut som. Men veldig fint, vi var veldig heldige med været. Men innkjøpene mine, vi var innom H&M Home, og da fant jeg disse to veldig søte julekoppene. Dette var de siste som var igjen. Jeg tror de hadde noen veldig søte i sånn minikopper også. Jeg synes de var så fine. Så jeg kjøpte to av disse, siden det var på to igjen. Og alle vet jo hva Matteus Servise er, og det har jeg ønsket meg så lenge. Men jeg tar meg ikke råd til det, fordi at det er så dyrt, og når man først begynner, så må man jo bare fortsette, fordi at det er en serie, og det er så mange forskjellige serier, og jeg klarer ikke å bestemme meg. Så da fant jeg disse skålene, som jeg synes lignet litt. Dette er vel en sånn, kanskje serveringsskål, middagsskål, som man kan ha litt sånn snacks i. Så jeg kjøpte noen av de, jeg synes de var veldig fine. Det kan på en måte minne litt om Matteus, det er jo selvfølgelig ikke det. Ja, jeg har også sett noen veldig fine sånn, ikke gull, men litt sånn champagnefarget vinglass og vanlige glass fra H&M Home hadde det, men også Sara Home har noen veldig fine, så jeg tror kanskje de skal være på. Ønskelisten på jul. Så var vi jo selvfølgelig innom Sara, og da kjøpte jeg disse skoene. Jeg vet ikke om dere ser de ordentlig. Så wow, disse synes jeg var så kul. Altså, Paris, here I come. Om en og en halv uke. Da skal jeg uansett gå med de. Og overraskende komfortable å gå med den lille tiden jeg hadde de på foten i hvert fall. Skulle egentlig ønske at de var i litt sånn sølv, men svart glitter, det passer jo også veldig bra, fordi det passer til absolutt alt. Så disse tror jeg at jeg kommer til å bruke så mye fremover i desember og sånn. Og så kjøpte jeg en topp på Sara. Jeg følte jeg satt litt nærmt kamera, så jeg vet ikke om dere ser ordentlig, men det er en svart topp med sånne frynsearmer. Egentlig, eller en bluse er det vel. En litt sånn løs bluse, helt vanlig plain svart, med sånne armer. Veldig festiv. Og så, jeg har ikke helt bestemt meg på denne. Jeg tok faktisk bare på kvittering, fordi jeg var usikker. Og det er, dette er en kjole fra Hans & Mauritz. Det var den siste som var igjen. Jeg tok den i størrelse L, så den er litt sånn løs. Og den er helt gjennomsiktig. Grunnen til at jeg er usikker på om jeg skal ha denne er at den er gjennomsiktig. Jeg har lyst til å finne en fin svart underkjole som jeg kunne gått med denne. Og hvis jeg ikke finner det, da blir nok det retur, men så kul. Og jeg var litt usikker på om jeg skulle kjøpe den, så jeg søkte på nettet først om de hadde på nett. Sånn at jeg kunne bestilt den der hvis jeg ikke kjøpte den i butikken. Og den var helt utsolgt på nett, så dette er tydeligvis en populær kjole da. Jeg var tydeligvis på glittershopping når jeg var i Oslo, fordi alt er sånn glittrende. Alt jeg har igjen er glittrende. Her er et deksel fra Hans & Mauritz. Og et belte fra Big Box som jeg tenkte å ha i livet på kjoler eller blazer for eksempel. Så fint! Glitterende væske fra Gina Tricot. Glitterveske, glitterdeksel, glitterbelte, glittersko, glitterskjole. Altså, hva skjer egentlig? Det var det. Veldig fornøyd med absolutt alt, utenom den kjolen fra Hans & Mauritz. Den var syk kul, men jeg får se om jeg beholder den, fordi jeg vil finne en underkjole til. Jeg er ikke helt der at jeg går med den kjolen med kun BH og truse under, sånn som jeg har sett at andre gjør. Kanskje en vakker dag, men ikke i år, og jeg er en frysepinne, så nei. Men da tror jeg at jeg avslutter vloggen. Før jeg avslutter, så vil jeg bare påminne dere om at
Rubberock. De har dødsbra Black Week-tilbud. Så hvis dere er interessert i det, ikke glem å klikke på linken nede i infoboksen. Og samme gamle, jeg blir så glad hvis dere trykker tommel opp, abonnerer på kanalen min og gjerne legger igjen en kommentar. Og så snakkes vi om ikke lenge. Ha det!